I denne videoen viser jeg hvordan du går fram når du dividerer, eller når du jobber med delestykke. Og i et delestykke så har du en dividend, som blir delt på en divisor, og svaret heter kvotient. Så dividend delt på divisor er lik kvotient. Og jeg har lyst til å vise noen forskjellige oppgavetyper. Disse oppgavetypene er ikke direkte hentet fra boka alle sammen, men jeg viser hvordan du løser delestykke uten komma. Jeg viser delestykke med komma i dividend, og jeg viser delestykke med komma i divisor. Jeg viser deg her tre mulige oppgavetyper, og hvordan du løser disse her divisjonsoppgavene. Den første oppgavetypen, det er den oppgavetypen der du hverken har komma i dividend eller i divisor. Ingen komma i det hele tatt altså, hverken i dividend eller i divisor. Den neste oppgavetypen, der har du komma i dividend, men ingen komma i divisor. Og den tredje oppgavetypen, der er det omvendt. Du har ingen komma i dividend, men du har komma i divisor. Og den tredje oppgavetypen, der viser jeg to eksempel. Og det er gjerne denne oppgavetypen mange finner litt vanskelig, fordi at her er vi da nødt til å ta vekk det kommaet ved å gange både dividend og divisor med 10, slik at vi får ganske store tall når vi skal jobbe. Og jeg skal forsøke å vise hvordan du da kan jobbe deg fram til et svar. Spesielt denne krever litt arbeid, men der er en vei eller to fram som vi kan bruke. Vi begynner med oppgavetype 1, og det vanlige oppsettet. Du skal jo da finne et tall i den gangetabellen som står her, altså i dette tilfellet så er det altså 6 ganger du tar utgangspunkt i. Og du skal forsøke å finne et svar ut ifra den 6 gangen, og da må vi ta for oss 6 gangen. Og husker du ikke den i hodet, så er det lurt gjerne å friske opp 6 gangen, og de andre gangetabellene for så vidt også. I alle fall opp til 10. I dette her regnestykket her så er vi så heldige at 8 ganger 6 er 48, sånn at her får vi altså et svar direkte. 8 ganger 6 er 48. Jeg sier 8 ganger 6 er 48, skriver 48 under her. Og da er vi rett og slett ferdig med den. 2 streker under det svaret. I det neste regnestykket så er det liten grad mer komplisert. Vi skal forsøke å finne det tallet som er nærmest, sånn at da ser vi at 1 det går i alle fall ikke opp i 6, men 11 det er noe større enn 6, sånn at da skal vi i alle fall finne et tall som går opp i det. Men det neste i 6 ganger det blir 12, så da betyr det at 11 går en gang opp i 6. 1 ganger 6 er 6. Vi sier 11 minus 6, det er 5. Og da må vi føre ned 54. Og 54, det går 9 ganger opp i 6. 9 ganger 6 er 54. Og der har vi løst den. Så ser vi på
delstykke der vi har komma i dividend. Og her er det samme framgangsmåte. Du er nødt til å finne det tallet som er nærmest, i dette tilfellet 8 gangen. Og 8 gangen, der har vi 4 ganger 8 som er 32. Så det første tallet her, det blir altså 4. Og 4 ganger 8 er 32. Så ser vi at 37 minus 32, det skulle bli 5. Vi fører ned 6-tallet, og i det vi fører ned det 6-tallet som står bak komma, så setter vi også komma i svaret, slik at vi har fått med oss det vi trenger av komma. Og 56 delt på 8, det blir 7. 7 ganger 8 er 56. Og det er viktig at vi fører ned den nullen helt nederst der, sånn at føringen blir korrekt. Så har vi den tredje oppgavetypen, der vi har komma i divisor. Og her er vi nødt til å forskyve komma, slik at vi ikke har det komma med. Og det gjør vi på den måten at vi ganger med 10 i både dividend og i divisor. Og når vi ganger 74 med 10, så får vi 740. Og ganger vi 3,7 med 10, så får vi 37. Og poenget her er selvfølgelig at du skal prøve å greie å gjøre dette her uten at du har kalkulator med i bildet. Så når vi ser på det tallet her, 37, så er jo det på en måte 37 gangen, og ingen går vel for så vidt rundt og kan den i hodet. Men hvis vi da ser nøye på 37 og 74, ja, ok, 37 det går rett og slett 2 ganger opp i 74. 2 ganger 37, det er 74. Og hvordan fører vi dette videre? Jo, da skal vi se. Vi sier 74 minus 74, det er 0. Og så blir vi nødt til å føre ned den neste nullen. Og den går 0 ganger opp, slik at til sammen så er vi på 20. Og vi ender også opp med 0 i rest. Slik er det vi må gjøre den typen oppgave her, for at vi skal få tallet til å stemme. Ja. Så har vi den siste oppgaven. Og her blir det litt sidearbeid, litt ekstra arbeid. Og for å spare plass her, så har jeg utført noen tilleggsutregninger i denne firkanten som jeg skal vise. Men først la oss ta for oss flytting av komma. 312 og 4,8. Da må vi altså gange den med 10 og den med 10 for å få vekk komma i divisor. Vi har da 3120 delt på 48, som vi skal finne svar på. Og da ser vi det at 48, ja, det går ikke opp i 31, så da må vi rett og slett begynne med 312 som vårt første tall. Og da må vi på siden her si at, ok, 1 ganger 48, og det er 48. 2 ganger 48, det blir 96. Ja, da dobler vi, for vi nærmer oss, men vi er ikke helt der, sånn at 48 ganger 4, det er 192. Ja, vi er ikke helt nærmt enda. Vi prøver oss med 48 ganger 5. Og 48 ganger 5, det er 240. Så da er vi i nabolaget, men vi må nok ha noe til før vi når helt opp, sånn at vi forsøker oss også med 48 ganger 6.
Og 48 ganger 6, det er 288. Ok, 288. Da tror jeg at vi er så nær som vi greier å komme, for går vi enda en gang til, så overskrider vi 312. Så da har vi 6 ganger 48, det er 288. 6 setter vi som det første tallet her. 6 ganger 48, det fant vi altså var 288. Og når vi trekker ifra her, så ser vi at ja, her må vi jo låne litt. Så da låner vi fra 3. Og vi må låne der, og vi må få den på plass. Så ser vi 10 minus 8 er 2, pluss 2 er 4, 9 minus 8 er 1, pluss 1 er 2. 24, det er ikke nok, så da må vi føre ned nullen. Og så ser vi på sideregningene, og her har vi jo allerede regnet ut 48 ganger 5 at det blir 240, så da vet vi at ja, her gjenger det opp i 65. 5 ganger 48 er 240. Vi ender opp med 0 i rest. Og vi husker 2 streker under svaret.